Jeg dør ikke nå. Jeg dør ikke nå. Det skjer ikke. Get away. I'm not dying. I'm not dying from this, okay? I'm not dying. I'm not going to die just because I got poison and that kind of stuff. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, folkens. Mitt navn er Norvind, og i dag så er jeg tilbake med en helt ny video på Zoon. Det er kjempegodt å være tilbake. Nå ser jeg at det begynner å bli natt, så jeg skal ta og legge meg, så det kan bli en ny dag. Så yes, vi er tilbake. Vi er det. Jeg har gjort noen innringer her på brygga mi, og jeg har gjort noe annet. Jeg har også laget en automatisk fiskefarm, som dere kommenterte i min forrige video, Zoon-video, at jeg skal gjøre, så det har jeg nå lagd. Men jeg har mangel på string, så jeg ikke får la meg fiskesang, så jeg ikke får gjort det. Men, vet du, hva jeg skal gjøre først? Jeg skal ta og vise dere, ja, jeg forresten lagde den ved her også, men jeg skal ta og vise dere den her brygga mi, skal jeg ta og gjøre, for den ble jeg veldig fornøyd med. Jeg ble veldig, veldig fornøyd med brygga, faktisk. Jeg ble det. Så jeg skal ta og springe dit ganske kjapt nå, så dere får se på hvordan den ble. Så tenker jeg det at her kommer det til å bli noen andre ting. Hvis jeg ser at dere ser her, så blir det her en liten åpning. Her tenker jeg å ha en trapp også, sånn som jeg hadde borti her. Eller det kan vel ikke bli akkurat en trapp, for her er det ganske flatt. Og så går det her, så jeg tenker å ha en vei som går her, bortover her sånn, rundt her der, og så møter jeg den opp på en vei igjen. Som bruker å gå fra plassen min til borte det huset som står oppe her, som dere ser. Så det blir derfor vi her, den her må jeg ta og flytte en ut, så jeg skal bare ta og gjøre det kjapt her nå. Jeg skal ikke jobbe så veldig mye på farmen egentlig. Jeg skal bare ta og gjøre det ganske kjapt. Der, sånn. Og så har han der. Supert, tar jeg bare her i inventoriet, og så fyller jeg inn etterhvert som det går. Men, yes, dere ser noe her nå. Det ble jo egentlig så fint her. Her tenker jeg å ha et, marked her. Jeg tenker å ha en bok hvor du kan kjøpe fiskestang og sånn. Jeg tenkte selvfølgelig å ha noe inn i veggen her, men jeg tenker jeg dropper den ideen og heller satser mer på å få et lite marked her, sånn kanskje, liksom her sånn, så har jeg noen andre gjenstander, sånn som ser ut, så det ser litt mer ut som en brygge da. Vi skal komme tilbake med det her selvfølgelig. Men i hvert fall sånn ble det. Jeg ble kjempefornøyd med det. Jeg bygde alt det her på strak arm og på rappen, så jeg bare ble veldig fornøyd. Båt er det her, så det er herlig. Den fungerer ganske bra. Craft table, som jeg selvfølgelig alltid glemmer. Så har vi også Vemores her, som går opp til farmen. Jeg skal ta og sette opp det samme som det her på andre siden, så det går langs med her. Og litt sånn planteliv bak her, men det blomster litt gress og litt surken, sånn, så det ser litt bedre ut enn at det skal bare være vanlig gress. Så bare, nei, det her er kjedelig altså. Det er kjedelig. Så ja, farmen må begynne å kollekte. Jeg har ikke orket gjort det helt ennå, sånn at jeg har egentlig nok. Her har jeg vel, ja, her har jeg en god del andre ting som jeg egentlig ikke skal ha, som jeg egentlig bare har lastet av. Så her ser dere min ryddighet. Ugresshakke, her var det ingen ugresshakke. Her var det ingen hoe. Ok, yes, utfordrelse her, ned i gruva er her, her skal kanskje, jeg tenker å ha det, når jeg tenker, for at hvis du ikke har sett min forrige video, så må du ta og gjøre det. Ta og så klikk opp i hjørnet der, på den i-en som er prikket sånn der, så kommer det til neste forrige video. For jeg har en plan om at jeg skal ta og lage en stor inngang her, en ganske sånn stor og fancy inngang, hvor det skal bli et drop point, hvor jeg skal bare hoppe rett ned i et vann ned her. Jeg har i alle fall planer om det, men vi får se hvor langt byggeferdighetene mine strekker seg til. Ja, det er her den var. Nei, der er den. Der er den, ok, jeg ser noe. Her ser jeg noe. Jeg bare sprang forbi her med hesten min. For en stund siden. Husker jeg den her? Ok. Dette er snert. Sånn her er snodig, ass. Jeg synes dette er veldig snodig. Ja, ja. Men det går fint. Vi skal ta frem torchen her nå. Vi skal ta frem pickaxen her nå. Se frem en torch her. Og så tenker jeg vi bare kjører i gang, jeg. På å mine etter ores og hele pakka. Ja. Jeg tror faktisk jeg har vært der. Ta det der, kanskje. Det kan godt være. Men ellers har jeg ikke tatt så veldig masse. Her er det faktisk inksack også fra blacksprut. Så her er det i alle fall spånet en blacksprut som jeg skal ta. Skal vi se her nå. Ta frem den her også. Har han her som min secondary. Så jeg får ta og bli kvitt zombieene. Men jeg er mer interessant på å kanskje finne mineshaft eller sånn da. Det er for der, jeg vet at det er veldig mange string der, jeg vet at det er spawnere og sånn i en mineshaft, så jeg er litt mer gira på å ta og finne det. Så jeg håper virkelig at det er noe spennende i denne caven her. Jeg vet at den er ganske svær, jeg vet det. I know it's very big.
Nei, vet du, får vi ta det, og så tar vi bare det på andre siden. Tenk ikke å bruke så veldig mange torsdager siden, jeg hadde ikke med meg så veldig mange. Det var kanskje litt dårlig gjennomtenkt av meg. Men jeg hadde ikke planer om å være så langt nedi her heller. Der tenker jeg at vi bare, jeg skal bare ta alt iron egentlig, for jeg trenger iron. Selv om det liksom, jeg har veldig masse iron, jeg tror jeg har en stekke med iron blocks. Her er en ny oppgang, ok, den skal ikke opp ennå. Skal vi se nå. Og bang, der, supert. Åh, jeg må ikke nettopp der. Jeg må ikke nettopp der. Her var mange zombier, det var jeg glad for. Jeg har fått mange zombier her. Kanskje det kan være en zombiespawner, kanskje vi har sjanse på å finne det. Det har egentlig vært ganske kult om vi kunne finne en zombiespawner, for da kunne vi lage en XP farm. Det har jo bare vært så bra da. Kom igjen da. Nei, det var en site, jeg trodde det var cobblestone som var borte her, men det var en site. Oi. Det var en creeper der også, shit, det var en creeper der også. De kommer jo, og de er jo overalt, de her creeperne der. De er sånn seriøst overalt. Ja, ok. Det går fint. Det er ikke noe problem. De er jo overalt, sånn seriøst liksom. Jeg tuller ikke når jeg sa at den hula var stor heller, for den her var virkelig svær altså. Den var det, jeg ser at den her er ganske svær. Etter å ha spilt Minecraft i noen 5-6 år, så skjønner jeg hva som er svært og hva som er lite. Det gjør jeg, ass. Kanskje, tar vi den her ut. Åh, vi får bua med power 1. Ja, trenger ikke akkurat å power 1 bua, da. Men vi kan jo selvfølgelig ta med den hjem, eller kanskje vi kan hive den, jeg vet ikke. Her er selvfølgelig blindvei. Vet du da? Jo, det er nok som alltid, da. Kanskje det ikke, jeg vet ikke. Det ser jeg i hvert fall som blindvei. Kom da, creeper, kom da, creeper, kom da, creeper, creeper, creeper. Åh, her var masse annet da. Her var skeletten så. Det som var det best er vel egentlig å finne en skeletten spawner. Siden hvis vi har skeletten, så har vi egentlig så mye annet bra. Oi. Det er jo tøy. Supert. Enda en creeper. Det var veldig mange av de creeperne altså. Jeg savner edderkoppene nå faktisk, siden jeg trenger string. Det er bare mer zombier altså. Det er fryktelig mange zombier her. Åh, der vet du. Supert. Da fikk jeg ut dem. Og videre nedover her så finner jeg blindvei. Ja, blindvei, blindvei, blindvei. Selvfølgelig finner jeg blindvei. Der, der, og ja, se her. Det gikk jo til seg ganske bra det her. Hopper vi opp hit, hopper vi tilbake, og så tenker jeg skal ta og... Tenker jeg å se... Hva er mer spennende det er i hula her? Jeg tenker ikke at jeg skal ha en episode hvor jeg er bare i hula her. Men det kan godt være at det blir til det nå, altså. For det var veldig mye spennende her. Det var veldig mye spennende i hula her. Blindvei, selvfølgelig. Selvfølgelig blindvei, selvfølgelig. Hva har jeg tenkt om? Jeg bare visste. I knew it. I knew this was a blind spot. I won't go down there if I was you. Men da får vi sikkert tilbake, for vi har enda ikke gått helt ned nå. Jeg trodde selvfølgelig jeg var en blindvei, men det var jo ikke det. Eller det var jo det til slutt da, men... skal ta i alle fall det her. Ta det her også. Får samlet inn alle sammen her. Det er jo super sweet. Jeg gleder meg. Jeg gleder meg. Håper jeg finner noe mineshaft eller noe lignende. Mineshaft, please, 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 please. Den er svær, altså, det jeg sier. Den er svær. Jeg bare vet det. This one is huge one. This one is huge. Det var... Ja! Yes! Jeg visste, jeg skjønte. Det er mineshaft her. Det er fryktelig mye av den her også. Det var insane mange mengder. Men er det noe gull her? Er det gull borti her? Det er gull. Åh, så herlig. Så godt. Så bra. At det er gull her. Jeg digger å finne gull. Kanskje vi må lage en sånn gull-tingetang-tangetang. En eller annen gang også. Sånn ikke som en spider. Nei, men er det en creeper bak meg nå, så er jeg egentlig ganske fløyd. Skal vi se. Ta deg ut. Herlig. Finner vi også noe diamant her, eller? Finner vi også noe diamant her? Det har vært toppen av kaka. Prikken over inn. Prikken over inn! Det har vært prikken over inn. Skal vi se her nå. Vær snill, satt det noen diamanter her. Det er redstone. Det er gull.
Det er, ja da, kan jeg si. Hva sier jeg? Skjønte bare. Mm, yes. Vi finner diamanter også, her. I knew it. I knew this would happen. I dag tror jeg det er min dag, ass. Laffel på alt det her. Vi trenger diamanter, eller vi trenger ikke diamanter. Vi trenger gull, vi trenger iron, vi trenger masse mineraler. Og det finner vi. Det er ikke sånn at det er sånn hast at vi liksom, det her trenger vi. Men det er bare, ja, yes. Så bra, så deilig. Åh, hvor god. Jeg blir så glad hver gang jeg finner sånn her. Jeg blir så glad. Mineshaft og hele røkla her. Det er så bra. Der. Her også, finner vi noen melon seeds eller sånt der, kanskje? Ja, pumpkin seeds, kjempebra. Kjempefint. Og så cobwebben da, selvfølgelig. Det jeg skal ta med, egentlig. Cobweb. Det er jeg maskeret på, for her får vi string. Her får vi string, så det gjorde meg etter. Rail også. Rail tror jeg egentlig ganske fort laget, egentlig. Nå ser jeg at jeg trenger mer torches, og siden at det er mineshaft her, så har vi jo tre. Og når vi har tre, så har vi selvfølgelig muligheten på å få, nei, vet du, sånn 16, og så har vi også kull selvfølgelig som jeg tok med. Smart, vet du, hæ, sånn er det å være smart. Kan diskutere som er smart eller ikke, men sånn er det. Ah, så kult. Det, Minecraft blir så mye artigere når det her skjer. Det her er så artig. Kan vi se, det var ikke så mye mer annet spennende her. Tenker egentlig at jeg bare ønsker dere cobwebsene, så jeg får string. For det er jo cobweb jeg er mest opptatt av. Akkurat nå i hvert fall. Men har vi funnet en spawner og sånn, så har det vært shitloads med spawners her også. Den fortsetter også, vet du. Den stopper bare ikke. Den stopper ikke, vet du. Her, vet du, der. Det var det jeg snakket om. Se at hvis vi finner en spawner, så er det masse, masse, masse cobweb som er ved siden av. Eller som er rundt. Den er liksom oversvømt av cobweb, så da får vi masse, vet du. Som dere sikkert ser her, det er masse cobweb her, ass. Oi, du, nei, du, din lille luring. Der får du ikke lov til. Ta deg til spawneren her, da. Ah, du, beklager, jeg måtte bare ta spawneren. Unnskyld, jeg må bare ha cobweben her, og jeg vil ikke bli angrepet av dere små krabbyler. Men, der, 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 det er så mye cobweb her, altså. Det er snakke om heller. Men jeg må bare passe på så jeg ikke mister sverdet, for det sverdet her, det har veldig mye bra enchantning, som dere ser. Det har sharpness IV, det har knockback 2, unbreaking 3 og far aspect 2. Så det er veldig kraftig sverd her, som jeg ikke ønsker å miste. Så jeg skal prøve å ikke jeg skal prøve å huske på at jeg ikke må bruke det fullt ut, så jeg mister det. For det har vært en katastrofe, i alle fall for min del. For jeg ønsker virkelig å ha det sverdet her veldig lenge. Det er det beste sverdet jeg i alle fall har nå. Jeg vet ikke om jeg kan ta og overføre det til noen diamantsverd. Jeg tror ikke det er mulig. Men, jeg bare ønsker å ha sverdet her lenge, lenge. Må jo være igjen spawner da. Vær snill da. Når jeg finner diamanter, når jeg finner ditt, når jeg finner datt. Nå bare, vær snill og bare topp dagen min med at det er en spawner av et eller annet hva slags mob det er. Altså, så lenge det ikke er, altså spider går egentlig fint. For da har vi, da får vi tilgang til å få masse string. Hvis vi lager oss en spider spawner. Men jeg tenker det, hvis vi lager oss, i alle fall, hvis vi i alle fall får noe annet da, så lenge vi bare får noe så er jeg happy. For da har vi masse XP, og fikk melon seeds, åh, så deilig. Så deilig, nå kan jeg begynne å gro melona, yes. I can start growing melons, oh my god, that's sick man. Nei, vet du, vi fortsetter, I'm not giving up. Vi har i alle fall mye string nå, vi har det. Så vær snill, det ser, jeg ser mye cobwebs her, jeg ser at det er oversvømt her med cobweb. Det tyder på noe godt. Det tyder på noe godt. Det tyder på noe veldig bra, at det er en spawner der. Alright, ja, du gir meg poison, vet du. Du gir meg poison, vet du, din luring. Du gir meg poison, da må jeg dessverre ta og ødelegge deg. Beklager. Må nok gjøre sånn når jeg er med på å skade meg, ja. Jeg er ikke så veldig glad at jeg er med på å gjøre sånn her. Jeg ser også en zombie har trappet seg. Nei, en zombie har kommet inn der, altså. En zombie har, nei, støkket seg inn her. Også en liten spader her også. Hallo, kompis. Ja, du altså, kompis. Du kan ikke være her. Du må passe deg. Jeg skal ha stringen som er her. For jeg skal lage meg masse fiskestenger og få masse på den automatiske fiskefarmen min. Jeg skal bli stor inn det, ass. Oi, her er noen glitchet ting. Der. Opp, opp, opp.
Ja, det er sykt hvor mye iron ore det er. Det er helt sinnssykt. Jeg må bare komme tilbake her, og så begynne å... og så begynne å ta noe mer mineraler på iron og hele pakka der. For det var ærlig talt overdrevent mye iron. Oh shit! En annen spawner. Vi har funnet tre spawner her nå. Nå må jeg virkelig begynne å spise, hvis ikke så døver jeg. Ja, du, pass deg. Pass deg. Jeg dør ikke nå. Jeg dør ikke nå. Det skjer ikke. Get away. I'm not dying. I'm not dying from this, okay? I'm not dying. I'm not going to die just because I got poison and that kind of stuff. And just because the skeleton was shooting me. I'm not going to die. Relax. I'm almost at level 30 right now, so... I'm not going to die. Så bare kom med da. Bare bring it on, spiders. Bring it on. I'm ready to take you all down. I'm ready to take it all down, man. Er det en til her, eller? For det var... virkelig mye kobberbær. Det var virkelig mye. Hva skal jeg med en mushroom? I alle dager, hva skal jeg med en mushroom? Hva skal jeg med en sopp? Ærlig talt, jeg kan kanskje lage noen soppstuing og kanskje noen andre poison og sånn. Nei, potion. Men jeg, hva skal jeg med en sopp? Jeg kan også lage meg en soppfarm hvis jeg ønsker det også. Tror sterkt at... jeg tror ikke på at det er noen spawnere her i level 5. Beklager, ass, det tror jeg ikke. Det har vært kult, da. Men, oh shit, nei. Så har vi deg igjen. Så har vi noen. Du tar jo 360 no-scope, ja. Du tar jo, gjør det, bare spinner rundt for noen annen tulling og skyter meg. Det her er jo crazy, jo. Det her er jo helt crazy. Der. Her, ja, ja, det er det jeg sier. Det er det jeg sa. Jeg sa det, jeg skjønte. Shavergans, jeg skjønte. Det er... jeg vil ikke ha spider, da. Jeg vil ikke ha spider-spawner da, men ok. Get away! Get away! Get away! Get away! Det er edderkopp her, ikke jeg? Det er edderkopp som spawner. Spawn da. Ja, det er edderkopp, ok. Ja, da får vi spring, det er for bra. Så ta og satt opp en spider-spawner, jeg skal ta oss og gjøre det. Det var jo egentlig ganske bra. Music disk, gunpowder, name tag, herlig. Trenger vi ikke den, den kan vi ta med. Trenger vi heller ikke den, den kan vi ta og spise opp nå faktisk. Jeg sa det, jeg bare skjønte. Jeg skjønte. Dette, vet du, jeg må ta og gjøre sånn her. Sånn, der, og så gjør jeg der. Sånn, nå har vi koordinatene i alle fall. Supert, jeg skjønte. Jeg bare visste at vi kommer til å finne. Ah yeah, så bra. Da vil jeg smekke dem ut. Oh shit, oh, dæven. Oh, dæven. Å, det er venn, ikke det er venn, men å, det er venn. Ta vi dem ut i alle fall. Her er det enda en spawner. Det er to spawner på en plass der. Det er skelettene. Skelettene og spawner på nesten samme plass. Halleluja! Det er jo... skulle bedre meg tro det her er lykkedagen min. Pass dere. Get away. I'm not going to die. I'm not going to die. Just take me. I know there's a spawner right there, but I'm not going down today, okay? Just fight me. Come on. Fight me. Fight me. I'm going up. I'm going up. Alright. You ain't going to take me down. Så bra. Så fett. Jeg digger det her. Det er uberkult. Det her er så fett. Jeg digger det her. Hva trenger jeg ikke? Jeg trenger ikke rotten flesh. Hva skal jeg med rotten flesh? Ja, så deilig. Ja. Så bra. Jeg trenger ikke det her. Så jeg kan spise opp den her. Så bra. Så fett. Så fett. Hva fikk jeg? Regeneration og observation. Ok. Just det skal han ta med. Men så kult da. Så kult. Vi har funnet en skelettenspawner her. Går vi litt lenger ned her nå. Sånn. Skal vi se her nå. Skal vi bare gå ned her. Går vi litt lenger bort hit. Nå har jeg ikke mer nå. Nå har jeg ikke mer. mer av der igjen. Så finner vi i alle fall en skelettenspawner her. Det er bare superkult. Åh, jeg digger det her. Jeg digger det her så mye. Hva finner vi her da? Ja, finner andre ting. Supert. Kan ta og breake det. Siden jeg trenger ikke det her. Hallo, spider. Nei, skriver med deg. Sånn. Men i alle fall, vi skal ta og komme oss opp. Vi skal ta og gjøre det. Vi skal ta og komme oss opp. Der har vi det. Vi har cobweb her nå. Hvor mange har vi? 47. Nei, 48. 49. Vi må ta og finne så vi klarer å få akkurat en stack. Da har vi tre stacks med string. Skal vi se, 49. 50, 51. 52. Ok. Hvordan skal vi komme oss opp her da? 50,
53, 54, 55, 56, 57, ikke dette lavaen. Da begynner jeg å skrike, sånn helt ærlig vi har fått stab, da begynner jeg å grine. Hvis jeg faktisk datter eller dør nå, da griner jeg som en liten barn. Der, mer pumpkin seed, supert. Alright, alright, alright. 58. Jeg har tatt alle sammen der. 59. Åh, vi er nærme. Vi er kjempenærme. 60. Kom igjen nå. Det er ikke så mye igjen. Det er ikke så mye igjen. 60, 61. 62, 63, og så den siste, 64. Olé. Au, ok, det der var ikke lurt. Hvis jeg dotte ned der, hva skjedde da? Ok, det hadde ikke gjort så mye skade. Men vi skal ta og komme oss opp igjen. Vi skal ta oss og gjøre det. Hvordan skal vi ta og komme oss opp igjen da? Du, jeg så det. Jeg så det, kompis. Jeg så det. Ikke lur meg. Jeg så også den skretten som var oppe her. Oi, her. Oh, hei du. Hei, hei, hei. Den var oppe her, den sikkert datten er. Men vi får prøve å komme oss opp. Sånn der da. Der, der. Opp hit. Så har vi alle foran overflottet her. Kjem oss videre opp. Nei, vet du. Nå på rett spor. Nå er vi i alle fall på rett spor. Det er fint. Det er fint. Men da skal vi ta og lage oss... Skal vi ta og lage oss noen fiskesenger. For nå skal Nora inn på fisketur. We're going on a trip to a fishing rod trip. Tre stykker. 1, 2, 3. Får vi 3 til. Ole, altså, mann. Der. Så skal du få ha en del... Nei, hva skulle du ha? Skal du i hvert fall ta med en del cobblestone, sånn at det vi trenger. Sånn at det vi skal gjøre er at... Det er sånne små triks på det her, så. Jeg må ta og putte alle fiskestengene mine inn i kista her. Her er det også en... Skretten som skal ta og bli kutt. Vær still, gå vekk. Jeg vil ikke at du skal være der. Jeg skal i hvert fall ta og ta av alle fiskestengene her og sånn. De dattes og datt inn i denne plass. Bond trenger jeg ikke. Eller jeg trenger... Ja, jeg kan ha da. Så jeg skal gjøre i hvert fall sånn her sånn. Det er det som er liksom hele tingen. Og så skal jeg stå og fiske her, så jeg har én plass som jeg skal komme for. Så var det noe at jeg skulle stå sånn her sånn, vet du sånn da? Skulle jeg stå sånn her sånn? Jeg vet ikke helt hvordan det var. Sånn i alle fall. Jeg vet ikke hvordan det var. Jeg vet ikke. Men yes. Der er den kanskje. Her har vi den. Her har vi den. Så skal det i alle fall komme nå. Alright, men da tenker jeg at vi skal ta og avslutte episoden her. Jeg synes det har vært en veldig, veldig spennende episode. Jeg har koset meg kjempemasse ned i mineshaften med å finne hovedsakelig string og spawners egentlig. Så jeg fant en spider-spawner, jeg fant en skelett-spawner, jeg fant masse string, jeg fant masse iron. Det var bare helt mindblowing hvor mye ting jeg fant. Så jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Jeg håper virkelig at du liker lange episoder. Jeg bare... Kose meg kjempemasse, og det håper jeg virkelig du gjør også. Så det har vært superkult om du kunne ha tatt og klikket på tommelottappen. Ta gjerne til hjelpen, ta så klikk på den. Nei, ikke sånn, ta så klikk på den tommelottappen, ta så gjør det. Ja, ta så gjør det. Ta gjør det nå. Ta også kommenter, ta også abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Følg meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Så får du ha en kjempefin dag, du får ta og kose deg. Ok? Ha bra.